Det er en veldig variert og kjempegod bok av en av Norges fremste healere. Og den anbefaler jeg på det sterkeste å lese. Hva jobber du med? Hæ? Hva jobber du med? Jeg jobber som ambulansearbeider, kjører ambulanse. Det å kjøre ambulanse, det handler jo om akuttmedisin, og det er jo ting som skjer der og da, og vi kan hjelpe folk der og da.